Jeg synes at i veldig mye av de tjenestene som vi skal gi våre innbyggere, så psykologkompetanse viktig. Vi har det på skolen, vi har det i barnehagen, vi har det over foreldre, at det blant annet når det gjelder frafall i videregående, så ser du at veldig mange faller ut på grunn av psykiske problemer. Og der er det både å ha den kompetanse til å hjelpe folk, altså det kliniske arbeidet, men det er også å forebygge psykiske problemer. Og for eksempel i Lørenskog, som vi da har et bredt sammensatt tverrfaglig team, så er det å få inn kompetanse på psykisk helsehjelp veldig viktig. Og likedan når vi driver samfunnsplanlegging, hvordan skal vi planlegge et samfunn og bygge et samfunn som legger til rette for psykisk helse og forebygge psykisk uhelse?